Hei sann, folkens, og velkommen tilbake igjen til Galactic Craft, Minecraft. Som dere ser, så har jeg lagt gulv her. Jeg har laget trapp ned i kjelleren. I tillegg så har jeg laget til en water trap ned her, sånn at jeg kan bare hoppe ned her og så kommer jeg rett i bånd. Så, ja, jeg har fått gjort litt i... jeg tenkte det at akkurat det byggegreiene der, det... gjorde jeg uten at dere så på. I tillegg så har jeg fjernet den domen min her. Litt usikker på om jeg skulle ha økt takhøgda litt til her, men for nå så får det være greit. Det vi skal gjøre i dag, det er vi skal lage til den generatoren her. Så vi skal egentlig begynne på, ja, nå er jeg litt usikker på hva den modden heter. Det er vel Galactic Craft modden dette her kommer fra faktisk. Så vi skal lage Coal Generator, og vi skal lage den, ja, nå husker jeg ikke hva den heter, men vi begynner i hvert fall med den her. Så, vi trenger tre aluminium, vi trenger tre copper ingots, fire iron ingots, tror det skal være nok av det. Så trenger vi... nå er serveren litt treig i tida. Jeg vet ikke helt hvorfor. Nettopp restartet den også. Vi trenger 6 wool av et eller annet. Så vi tar det så oransje vi. Det går greit. Og så må vi ha stein. Vi må ha 8 stein. Sånn. Før vi trenger furnace. Så har vi det. Done. Vi trenger aluminium wire. Sånn, da er det done. Da kan vi bygge den. Coal generator. Så da har vi i hvert fall noe å lage strøm til det vi skal lage. Ja, det som vi egentlig hadde tenkt, det var jo kompressoren. Skal vi se... den der. Og da måtte vi ha basic wafer. Så vi skal lage en circuit fabricator. Så da må vi ta oss og finne den. Og her har vi circuit fabricatoren. Så da trenger vi aluminium igjen. Vi trenger en wire, redstone torch og en furnace. Og så buttons. Så først og fremst, to buttons da. Vi må ha en sånn og en sånn. Til wire, nei til... leveren. Og så skulle vi ha en, hadde ikke en flere, nei, forlåt. Skal vi se, da må vi ha to sånne her, for å lage litt mer sticks. Så vi får lage en redstone torch. Vi måtte ha... ok, vi må ha 8. Ja, det er litt for masse, men da tror jeg vi skal ha det utenom vi må ha to sånne. Sånn. Da skal vi prøve her. Furnace først. Greit. Done. Redstone torch. Done. Lever. Done. Så har vi litt til oversteia. Buttons. To stykk. Done. Da tror jeg vi skal lage den. Circuit Fabricator. Gode greier. Eneste problemet nå, det er at vi har... jo, vi har diamanter igjen. Ok, kult. Da skal vi bare sette dette her opp midlertidig her, tenker jeg. Så vi skal ha generatoren her. Jeg tror det er bare ei. Altså, det er kun input på den siden der. Så jeg tror vi skal sette den opp sånn. Så skal vi ta circuit fabricatoren og sette på toppen av den igjen. For da får han strømmen inn der. Så her har vi interface til den. Og her har vi interface til... så vi skal hente litt coal vi. Ikke brukt den her enda. Kanskje vi skal finne ut hvordan vi skal lage til basic wafers også, sånn at vi... compressor. Så vi må ha raw silicon, to stykk. Vi må ha redstone torch, litt redstone.
Råsilikon har vi selvfølgelig bare én av. Greit. Da må vi faktisk stå og mine etter det. Hvis ikke selvfølgelig søskemannen sa han hadde litt stash borti hålet borti her, men... ja. Ikke helt sikker på hva... Kanskje jeg skal gjøre det. Jeg tror bare jeg søver, og så stikker jeg bort der og ser om han har noe... Har noe til oss. Og jeg skal bare sjekke noe i to sekunder. Så jeg er straks tilbake igjen, folkens. Yes, da er jeg tilbake igjen. Så da skal vi ta og springe bort i hålet hans som er bak fossen her borte. Jeg syns du mener han snakket om at han hadde masse stæsj der som jeg bare kunne ta. Så lenge det var ting som var, ikke var vanilla. For han er mer en builder, så akkurat det her mod-greien bruker ikke han så masse. Så sa han at da kan jeg bare ta det. Så her har vi masse raw silicon. Det er godt. Så skal vi ta og ta med deg, vi. Skal vi ta han her nå? One shot, one kill. Ha. For da skal vi ta så få laget en kompressor. Det trenger vi videre til å få laget til raketten vår også, så... Så det er jo positivt. Så skulle vi ha fått tak på dette huset vårt, det hadde vært veldig greit, sant sett. Men, da må vi lage en redstone torch, ja. Så vi må ha en til sånn. Bare lage den til med en gang. Så skal vi ha en diamond, vi skal ha raw silicon, og vi skal ha redstone, og den. Så skal vi putte den der. Så spørs det om dette her blir nok strøm i det hele tatt da. Høll hit. Så den skal vel opp til 50%, tenker jeg. Før han faktisk begynner å lage strøm. Nei, 100% selvfølgelig. Ja da, han genererer i hvert fall. Så det er bra. Så da har vi basic wafer. Yay. Da skal vi ta oss og kikke litt på å lage en kompressor. Vi har også electric kompressor, så vi kunne jo selvfølgelig ha laget den, men vi lager denne her først. Jeg tror faktisk vi må gjøre det, ja. For dette her er jo compressed steel, så vi må lage den først. Så vi skal ha 6 aluminium. Vi skal ha kopper. Vi har faktisk ikke mulighet til å lage dette her enda. For vi har ikke nok iron, ser jeg. For vi må ha en anvil. Så det var jo litt kjipt. Skal vi stikke ned og mine litt da, rett og slett? Skal vi ta det på kamera? Jeg tror kanskje vi skal gjøre det. For da, vi har fått sett, dere har jo fått sett litt på, nå håper jeg den har funket, ho. Hadde jeg egentlig tenkt å sperre igjen da. Selvfølgelig. Dere har jo sett hvordan den har funket, ja. Nå har jeg puttet på litt ekstra på den også, sånn at vi kan... Ja, puttet på ekstra lapis, sånn at vi har fått ekstra med... Ja, hva heter det? Fortune. Og jeg tror han er vel full på haste også. Så nå ser dere at vi har fått looting 1 og fortune 1. Så faktisk, hvis de slår noen med dette her også, så vil... vil det hjelpe for å si det sånn. Da vil vi få bedre loot. Skal vi se. Vi trenger iron. Enkelt og greit. Det er det viktigste for oss nå. Jeg tror ikke jeg går her.
tror bare jeg skal ta en helt enkel og vanlig strippmining sånn som jeg gjorde her nede. Bare fortsette bortover. Skal vi ta og fyre opp en fakkel. Ikke masse iron her da. Skal vi ta og så stikke... Jeg bør jo egentlig få tak i både wood og... Ja, jeg har litt coal her. Og litt sticks, så vi har litt fakler i hvert fall. Så ikke helt tomhent. Nå skal vi ta og... Vi kjører med to imellom vi, så vi skal inn her. Vi får se om vi finner litt coal. Nei, iron mener jeg. Vi finner selvfølgelig masse av det andre. Det vi ikke trenger. Ja, så snakker jeg jo om den excavatoren også. Ja, vi tar det sånn. 1, 2, og så skal vi videre her. Det er ganske raskt da, men jeg tror ikke det er det raskeste speeden vi har helt enda. Her får vi i hvert fall mer, vi kan putte på mer fortune, det er jo litt kult. Iron, yes. Just what we need. Prøv å få med oss... Det viktige her. Sånn. For akkurat cobblestone er jo ikke akkurat mangelvare. En, to, og så begynner vi her. Vi går tilbake igjen her, har vi litt mer iron, ja, det er godt. Give it to me. Da har vi 19, så det blir, ja, vi skal ha nok nå, tror jeg, til... til å komme oss, eller få lage den anvilen som vi trenger. Satsa på det i hvert fall. Gjennom der også, så da tar vi oss bare stikk opp igjen. Jeg skal bare stenge den her først. Skal vi få sette dette på kok, sånn at vi får lage anvilen og kompressoren. Først. Så kan vi ta og hive inn kopper, kopper, kopper. Og så er det... Ja, tinn, tinn. Den da kan jo være der. Så får vi i hvert fall iron først. Silver nå kan jo der. Den er jeg litt usikker på hvor vi skal gjøre den av hen. Pulverizer. Ok. Kjør på. Lead skal hit. Eller skal det? Jeg husker ikke helt det. Jeg tror det var i... smeltery, rock,
Crusher. Det står bara smelting. Hvis vi tar igjen der så får vi... Jeg syns du mener at det gikk an å gjøre sånn, og så fikk vi to stykker. Ja da, det gjorde jeg. Skal vi ta, og så plukker vi disse her. Jeg tror det skal være nok til å lage den... anvilen. Jeg tror det er tre stykker vi trenger. Slightly damaged anvil. Sånn. Da har vi den. Har vi alt annet vi trenger her nå da? Vi trenger aluminium og kopper og basic wafers. 1, 2, 3, 4, 5, 6 og en der. Så da skal vi få en kompressor. Yay. Så tar vi vekk det vi og den. Og den. Kompressoren, den tror jeg vi setter her, for den skal ikke ha noe strøm. Den bruker coal, rett og slett. Men vi kommer til å lage en electric compressor også, til slutt. Men vi tar ikke det helt enda. Så det jeg tenkte jeg skulle gjøre da, det er å lage til... Jeg snakker jo om den veien her borte. Vi skal ha litt tinn. Vi tar 18 stykker. Så har vi litt. Jeg tror vi kommer til å trenge tinn, eller compressed tinn, senere. Så det blir bra. Compressed sand, faktisk. Det visste ikke jeg kan lage. Men, greit nok. Så får vi kompresst tinn nå. Så hvis jeg går ned her, og tar med meg disse, tror vi må være i et... Så kan du enten lage sånne, eller du kan lage sånne. Jeg skal ta og sjekke om det går. Hvis jeg er sånn nå, og sånn, nei. Du må gjøre det på et crafting table. Det jeg tenkte vi skal gjøre, vi skal lage sånn som det her er. Vi har 8 stykker, vi trenger litt flere. Springer bort her. Oi. Så tenkte jeg å ta deg som vei her. Oi. Det skal ikke skje. Jeg synes det ser litt kul ut da. Jeg skal ta litt kul lyd av kompressoren også. Vi må ha den her nå. Yes, der var han ja. Jeg hørte han, men vi så ikke han. Visste han var der. Så vi må absolutt få oss et tak på huset her. Sånn, dette her blir litt fint og flott at vi kan gå her nå uten å... akkurat for lite selvfølgelig. Vi får hente litt mer tinn. For akkurat de tinn decoration blocks, de kommer vi til å bruke når vi skal opp på space stationen også. Så... Jeg tror vi bare gjør sånn. Tinn er en ting jeg føler vi alltid kommer til å ha. Da skal det få lov til å koke. Da skal vi hit, og så skal vi... Der, der, der og der. Så disse tror jeg legger ned sånn. Da skal vi ha nok i hvert fall til å runde der borte. Men jeg tenkte vi skulle ha akkurat på inngangen her også.
Så vi må ha litt flere. Nå våkner gutten igjen, så jeg må ta han en liten tur. Ok, kona mi kommer og tar han, så det er veldig bra. Ikke helt friske, så dere kanskje hører. Han har litt sånn hosting. Litt kjedelig det, men det er noe sånn det. Sånn. Jeg tror vi skal ta og gjøre sånn noe gøy. Så blir det litt mer sånn riktig overgang. Så da har vi i hvert fall fått laget det til. Nesten så jeg har lyst til å lage en... Ja, det var ikke helt. Men greit. Ja, det var det. Hva mer skal vi lage da? Da må vi videre til... Nå kan vi jo faktisk lage... solar panels. Men jeg tror vi skal lage advanced solar panels nå. På grunn av... Ja, stil, ja. Det må jo vi få fiksa. Vi må ha en... Metallurgic Infuser. Den må vi faktisk få tak i. Det er en viktig maskin. For å få... Hva var det det heter da? Infuser. Hva sier du det? Der har vi den, ja. Ok, men dette skal ikke være så vanskelig å lage. Hva, vi trengte en sånn, ja. Fire sånne. Og to der. Et sånn. Da skal vi ha den, vet du. Furnace, to stykk. Så har vi en. Kan vi ta med den, tror jeg. Vi må ha... Sett den der vi. Vi må ha strøm til den også. Så den kan lage da stil for oss. Så hvis vi skal lage et... solar panel her, så må vi ha to stykk, 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 11. Vi trenger veldig masse diamanter faktisk, men vi trenger 11 stil. Ja, det har jo vi her da. Så vi skal... Da har vi den. Det er jo flott. Vi trenger 11. 2, 4, 6, 8, ja. 9, 11, ok. Nei, det blir jo feil. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 må vi ha. Sånn. Ja, det blir jo feil også, for vi, dette blir jo bare 7. Så vi har faktisk ikke nok. Vi må ha... Lage litt mer stil, tenker jeg. Så jeg tror det blir sånn at oppi her så må vi ha redstone. Eller tenker jeg feil nå? Tenker jeg feil nå?
Vi måste se. Still. Still dust. Så säger han här att vi ska ha enriched iron. Det får vi från compressed carbon eller coal. Curl. Jag vet det att visst jag bränner det han. Jag vet inte vad det är. Jag skriver lite mer här. Visst jag bränner disse och får charcoal ifrån dig. Så vill en charcoal lage till en stil. Alltså då vill han först lage den till den här infused alloy-greiene. Och så lager den om till stil efterpå. Så det är bättre än att bruka kol faktiskt. Så då, ja, akkurat nu kan vi väl egentligen vi måste ha lite för att få varma upp här i alla fall. Så vet jag att han brukar väldigt massa juice för att säga det sånt i den här infusaren där. Så det här kommer flotte grejer. Det ser ju meget bra ut. Så hvis vi gör sånn, så ska den ändå gå. Den bråkar nog jäkligt. Sånn nå, så skal vi få to stil til. Og da tror jeg vi skal ha akkurat nok compressed stil i hvert fall. Ja, det blir ikke nok strøm til det. Nei, det ser ut som jeg må på en liten mining trip. Vi trenger masse mer diamanter for eksempel. Stilløst, ja. Gjør vi det der, så ser som den her går på charcoal. Ja, det gjør han. Kult. Greit. Vi skal ha den der. Vi trenger stilen først. En, to. Hiver det i kompressoren. Sånn. Så skal vi få en til her. Så blir det da mine litt. Men det får jeg gjøre i mellomtiden her fra dine episoder til neste serie. For nå renner tiden ut, dessverre. Så har jeg laget alt for masse her nå. Jeg har jo det. Ja. Vi skal lage flere solpanels uansett, så det er jo greit. Men solpanelet får vente til neste gang, rett og slett. Så, men vi har begynt å komme i gang med noe utstyr her nå til Galactic Craft modden i hvert fall, så det er bra. Det hjelper på. Så da vil jeg egentlig bare si at setter utrolig stor pris på at dere gidder å sette dere ned og se på disse videoene mine. Og så kommer det en ny episode av Eurocraft, nei, Eurotruck Simulator, Eurocraft, ja, Eurotruck Simulator i morgen. Og så får dere ha en fortreffelig kveld videre, rett og slett. Så snakkes vi på. Ha det bra!